Læring gjennom arbeid, Gunn Sikavåpi. Hva er det for noe? Det er elever som er på gården her, som har forskjellige... Ja, det de gjør, de er her en dag i uka. En dag mellomtrinnet og en dag i ungdomstrinnet. Så tar de dyrestellet, de gjør forskjellige oppgaver. Vi har litt sånn små prosjekt. Nå i vinter så har vi, eller nå i rett etter jul, så begynte vi å så litt blomster, sommerblomster som vi skal selge. De har drevet litt med sløydoppgaver. De har også bygd en gapahuk. De har bygd røykeri. De har bygd verksted her oppe, som vi driver og lager saker og ting i. Så det er elever som er på gården som har en IOP, kanskje. Og det må du forklare. Individuell opplæringsplan. Ja. Kommer den fra begge skolene i Storfjord? Ja, det kommer både fra Skibotn og Hatteng skole. Er det til sauna? Du vet at vi må forsøke å få inn det som gården var tufta på, finske aner. Lære litt sånn småkunst på det. Hvordan steller dere de her hønsen? Vann og litt sånne her små ting. Ja, og mat og vann og rense hønsehuset på vinteren. Sånn. Får de egg nå om dagen? Ja, hver dag. Så dere plukker egg også? Ja.